Temaet i siste har jo vært det her med, jeg har pratet mye om tro en god stund, nåde ved tro, og så har det vært liksom det helbredelse. Og jeg har pratet litt med Øystein om det, vi har ikke diskutert hva og hvem som skal forkynne hva, vi har liksom bare inspirert hverandre litt på det. Og derfor så blir det, jeg kalt dette del 2 av helbredelse er for alle. Jeg hadde søndagstalen nå, hvor jeg også kom inn på det. Og jeg hørte på det etterkant, og noen ganger så kan jeg merke at det kan bli litt tungt. Det er ikke sikkert alle merker det, men noen så det på noen. Noen kunne fysisk se det på, at det blir tungt. For jeg tror at det er motstand. Jeg tror faktisk at det er en åndelig kamp om det her tema. Og jeg har nevnt ved noen anledninger at på Jesu tid så var det mye mer vanlig å tro på helbredelser. Fordi, må huske på, de kunne sin Bibel, de kunne sitt gamle testamentet. Og på den tida, før pinsedag, så var det jo sånn at den hellige ånd hadde ikke flyttet inn i mennesker enda. Så Guds måte å vise seg på da, det var ofte gjennom tegn, under og mirakler. Og hadde egentlig tenkt å ta det senere, men så i bilen bort så tenkte jeg, nei, det skal jeg starte med. Og at helbredelse og tegne under på den tida, det var allemannseie. Nå hadde det riktig nok vært 500 år siden den siste profeten, i hvert fall som vi kjenner til, i Israel, før Johannes døperen står fram og proklamerer evangeliet og rydder vei for Jesus, og så kommer Jesus, og så skjer det tegn og under. Og de skjønte det må jo være Messias, eller i beste fall en profet i hvert fall. Så selv fariserne anerkjente jo Jesus, han må jo være en profet, kanskje en falsk profet, men han var i hvert fall en profet, for ingen kan gjøre de tegn og under som de så at han gjorde. Men hvis du tenker på at den hellige ånd hadde jo ikke kommet og blitt allemannseie enda, så Gud, han hadde så utrolig behov av å snakke med mennesker, så han brukte profeter, men ofte tegn og under, og så ble det nedskrevet, og så satt jeg bare og ramsa opp det jeg kom på hukommelsen fra gammel tid i Israel. Så kjente de jo Gud som en som gjorde mirakler. Og jeg skrev her at det satte seg i ryggmargen deres. De kjente sin bibelhistorie. Allerede fra utgangen av Egypt, da de spiste påskelammet, ikke sant? Og når de gikk ut av ørkenen, så står det at alle var friske. Det var ingen som snublet. Og der må vi jo regne med at det var ganske mange gamle som var slitne etter slavarbeid og så videre og sånn. Men de gikk der altså, og alle ble friske ved å spise etter påskelammet. Så de skjønte allerede da at Gud er med oss. Her er noe stort på gang. Og så kom de ut i ørkenen, og veldig kjapt så kommer de til Mara, som var et sånn bittert vann. Og så fikk Moses beskjed om å ta det treet og kaste det i vannet, og så ble det søtt vann. Så miraklene begynte å komme. Og etter hvert så var det jo manna fra himmelen, ikke etter hvert, det var jo hver dag. De måtte jo overleve i ørkenen, så de fikk manna, en overnaturlig mat, hver bidig dag, tenk på det. Når de kunne se, de skjønte, Gud er med oss. Og så kom Rødehavet, han delte det, og Moses slo på klippen, og det kom vann ut fra klippen. For noen mirakler. Hallo? Det var ikke så vanskelig å tro at Gud eksisterte. Er du med på tanken? Og dette er jo blitt skrevet ned og gitt til Israels folke da. Så de kjente jo sin Bibel. Vi ser videre at de stansa sol og månen stod stille og Jerikos murer falt. Og så er det den kjente storyen om Naaman som blir helbredet fra sin spedalskhet. Så masse helbredelser som skjedde i Gamle Testamentet. Det var en fattig enke som fikk hjelp av profeten. Det var et stort mirakel. Så når da Jesus dukket opp med tegn og under, så var det mange som trodde at det her må være en som har kommet fra Gud. Men det som var problemet på Jesu tid da, det var at det var ikke så lett å tro at man kunne bli tilgitt sin synd. Fordi synd ble jo ikke tilgitt uten et offer. Så offeret,
Hvor det liksom? Når Jesus sa, din synd deg forlatt. Og ikke bare det, men før Jesus kom, så Johannes døperen drev også med det samme. Han døpte direkte nok da. Men han sa at de bekjente sine synder, så fikk de syndsforlatelse uten blodoffer. Og det var et skikkelig problem altså, for Israel på den tiden der sånn. Så når Jesus helbredde de syke, så ble det ikke noe veldig oppstandelse. Det ble jo det. Men det ble enda verre oppstandelse. Da ville de ta livet av Jesus. Når han sa, dine synder deg forlatt. Mens i dag det helt annerledes. Fordi etter pinsedag, så flytta Gud inn i hjertene våre. Og det så mange som har Guds ånd inni seg da. Så jeg tenker at Gud, han forholdt seg den gangen til mennesker gjennom synlig tegn. Men i dag så har den hellige ånd blitt allmanns eie. For hver den som tror kan få del i den hellige ånd. Så jeg tror virkelig at troen på Jesus som tilgir, det vet veldig, veldig mange i dag. Men så har vi liksom mistet noe av det her med helbredelse da. Mens salme 103, 2-5 sier det sånn, min sjel lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger, som var veldig mange. Men han sier allerede der, i salme 103, det David som skriver, han som tilgir alle dine misgjerninger, og som helbreder alle dine sykdommer, som forløser ditt liv fra graven, som kroner deg med godhet, og inderlig barmhjertighet. Så det en kobling, når Jesus dør på korset, så dør han ikke bare for syndene våre. Det blodoffret han ga, det tilga oss alle våre synder, men det også helbreder alle våre sykdommer. Tenk deg, summen av alle sykdommer, fra start til mål, det tok Jesus på seg. Skammen ble lagt på han. Så når han henger på det korset, så har jeg prøvd å se det for meg, hvordan han klarte å absorbere det. Og for veldig mange år siden, når jeg tenkte at Jesus døde på et kors, de spikret han opp på et kors, det var ganske forferdelig, men det var jo mange som ble korsfestet. Og på Filippinene hvert år så la jo folk frivillig seg korsfeste. De blir ikke nok tatt ned igjen. Så det er ille å bli korsfestet selvsagt. Men det er ikke alt. Bare å bli hengt på det treet og spikre opp der. Han tok på seg all synd og all sykdom. Så når han hang der, så var det sykdommer som begynte å melde sin ankomst i Jesu kropp. Så han begynte å lide angst allerede i Getsemane, så begynte han å svette blod. Og jeg tror allerede der begynte hans sjel virkelig å bli plaget. Da. Så hvis du tenker liksom på summen av det jeg kanskje har synd, da, hvis jeg liksom bare tar en, nå skal man ikke gå og hente opp sånne ting, men tenk deg bare hva ett menneske gjør i løpet av sitt liv, av hat, misunnelse, at man, all type synd da. Og alt dette tok Jesus, og så tar og legger på alle sykdommene som finnes, og som kanskje ikke var på den tiden. Som AIDS og kreft var vel ikke på den Jesu tid. Det var kanskje andre ting, byller og sånn. Men alt dette samlet Jesus på ett sted, ett og samme sted, og så ble han en konteiner, et sted for synd og sykdom. Ikke bare synd, men også sykdom. Og da tror jeg at når David skriver det her, min sjel lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger, han hadde jo opplevd mye tilgivelse, men han tar også med han som tilgir alle mine misgjerninger, og som helbreder alle dine sykdommer. Og som forløser ditt liv fra graven, og kroner deg med godhet og inderlig barmhjertighet. Så Gud, han gjorde det sånn at Jesus, når han dør på korset, så tar han ikke bare syndene, men han tar også sykdommene våre. Og når vi på en måte tilsier noen syndens forlatelse, eller vi sier at den som tror på Jesus, bekjenn Jesus, be etter meg, Jesus, jeg tror på deg, sånn og sånn og sånn, og da blir du tilgitt dine synder, basert på flere vers. Den som tror på Jesus, han er tilgitt. Han er renset. Og det tror folk på. Og så lever de i det.
Ikke sant? Og så når det gjelder sykdom, så tror jeg det en kamp om det. Men grunnen til at jeg kjenner på det trykket at det her må prekes, ikke bare jeg, mange andre, fordi at vi ser Guds hjerte. For Gud vil så inderlig at folk skal ha det bra. Og en periode så gjorde jeg det her mer profesjonelt. For jeg lærte meg teknikker på å helbrede syke, og det var bra for de som ble helbredet. Men jeg kjente ikke den medlidenheten med folka. Det var liksom, dette det vi skal gjøre. Du skal legge hendene på de syke, så skal du bli friske. Og det kan jo alle de troende gjøre. Og så det nådegaver som man kan ha. Det kan komme og gå litt. Mens det at alle kan operere i denne troen da, på at du kan legge hendene på de syke. Den troen til helbredelse. Både for oss selv, men også for andre. Og så jeg merket etter at nådens evangelium ble mer virkelig for meg. Jeg så mer og mer at Gud elsker meg, ikke for hva jeg gjør. Gud elsker meg bare fordi at det han, for jeg barnet hans. Og det bare ble større og større for meg. Og denne kjærlighets... Jeg hadde en sånn veldig kraftig kjærlighetsopplevelse for noen år tilbake. Hvor jeg bare lå i sofaen og gråt i timesvis, liksom. Jeg gikk i senga og la meg, for jeg synes det ble litt liksom pinlig da. For andre som var i rommet, og det var jo Trude. Men det var en herlig opplevelse å bli badet i Guds kjærlighet. Og det trenger vi igjen og igjen og igjen. Og det å bli badet i Guds kjærlighet. Og bare forstå at han elsker meg. Han elsker deg bare på grunn av at du hans barn. Det stort. Og når vi begynner å se på barna våre, enten det bilder. Når vi har konfirmasjoner, så går jeg og Trude gjennom bildene til unga, ikke sant? Og vi sitter der og rørt begge to, ikke sant? Husker du det? Husker du det? Altså det et eller annet med barnet ditt som beveger deg fra ditt indre. Og det Guds hjerte. Det Guds inderlige barmhjertighet for alle mennesker. Så det fantastisk at vi har fått den hellige ånd som gjør at nå kan vi kommunisere med Gud i det usynlige, i det stille. Og noen har dratt det dit at ja, min tro altså jeg har en personlig tro, sier folk. Og det fint. Men det ikke hele evangeliet. For evangeliet vil også komme til syne. Så det mer kampen i dag, å få det usynlige ut i det synlige. I Gamle Testamentet så var det synlige først, for å bevise Guds eksistens. Men nå det så mange som har kontakt med Gud via sin ånd. Ikke sant? For han taler, Gud ånd, og han kommuniserer til menneskets ånd. Så kan vi ha fest hver dag på innsida. Halleluja, det herlig. Og det skal vi fortsette med. Å dyrke fellesskapet og intimiteten med Gud. Men det noe mer. Han vil at dette skal bli synlig ute blant folk. Og jeg tror at vi troende som dyrker det fellesskapet, vet at det viktigste er jo det evige livet. Den dagen kommer da vi alle skal dø. Men Bibelen er veldig tydelig på at man skal ikke dø før man gammel og mett av dage. Det er jo tragisk når vi i begravelser og unge mennesker dør før tiden. Barn for eksempel. Det jo helt hjerteskjærende. Ikke sant? Det må vi alle innrømme. Det ikke noe mening i det. Det er ikke sånn at Gud hadde en plan med det. Nei, det hjerteskjærende. Det forferdelig å miste noen før tida. Det synes jeg. Og det tror jeg vi aller fleste enige om. Så Gud har jo et hjerte for oss. Han ønsker virkelig at vi alle sammen skal leve, ha det godt. Og 3. Johannes brev sier det sånn, nå har jeg stokkene på arka min, vet du, da blir det... Men du elsker det, sier Johannes. Jeg ber om at du må ha framgang i alle ting og være ved god helse, som også din sjel har det godt. Så Gud elsker at vi har det godt. Og så sier Johannes også i kapittel 10, vers 10 i evangeliet, så sier han, tyven kommer ikke for noe annet enn å stjæle og drepe og ødelegge. Og jeg, sier Jesus, er kommet for at de skal liv, og så kommer det, som jeg har lyst til å trykke litt på i dag. Og det i overflod. Halleluja.
Ikke bare liv, men liv I overflod. Ikke bare litt liv som gjør at du akkurat klarer deg gjennom dagen, så at du akkurat karrer deg fram til himmelen. Nei, du skal ha liv I overflod. Det det Jesus har I hjertet sitt. Så når han den gode hyrden, og han viser oss faderkjærligheten og det gode, store hjertet til pappa Gud, så det for at vi skal ha det godt på alle måter. Både I ånd, I sjel og I kropp. Og de aller, aller fleste kristne tenker jeg har det godt I sin ånd. De vet innerst inne her, de vet at ok, om det forferdelig dette livet, så kan jeg glede meg til det neste. Men tenk å ta det du har I din ånd ut til sjelen din, ut til kroppen din, og leve I overflod av liv. Det nydelig. Og jeg merker når jeg koser meg, når jeg trives, når jeg har det bra, så går jeg og nynner. Jeg synger litt. Det står noe med det at når din sjel har det godt, så syng lovsanger. Ja, så kan man synge lovsanger når man har det tøft også, som en motstander til det tøffe livet. Men det helt naturlig å nynne. Og jeg husker faren min plystret alltid når han koset seg. Når han liksom drev med noe, han koset seg, så drev han og plystret. Tenkte ikke på det. Og jeg gjør det selv noen ganger også. Men det også at vi skal ha liv I overflod, det Guds hjerte for alle oss. Som sitter her I kveld, men også for alle mennesker. For Guds nåde for alle. Jeg tenker at det verket Jesus gjorde, det var så stort at han inkluderte alle. Nå troen viktig for at vi skal få erfare det, men fra Guds side så Gud nåden stor nok, og rik nok, og kraftig nok, sånn at alle kan erfare hans kjærlighet. At alle kan erfare hans tilgivelse. Har du sett øya på en som blir tilgitt, som virkelig knuga av dårlig samvittighet? Det har vi sikkert opplevd alle sammen. Men det å se det når jeg står og formidler evangeliet, det også fantastisk. Altså. Bare se lyset gå på. Og synden, du bare troen kommer på at jeg tilgitt, det jo det største. Men det også fryktelig å se at folk går hjem og syke. Folk som lider, folk som har det vondt. Jeg har måttet stenge av følelsen noen ganger når jeg reiser rundt I verden. Det nok lidelser I Norge, men så kommer du til disse landene, disse fattige landene. Det blir for mye, altså. Det blir for tungt. Og jeg tror ikke det meningen at vi, hver og en av oss, skal bære hele verdens skuldre, eller verdens byrde på våre skuldre. Så det må vi bare stenge av og til. Men tenk deg Gud, den store medlidenheten, den inderlige kjærligheten som han har til barna sine. Da. Og nå sier jeg barn, de som enda ikke tror også, fordi Gud, han på en måte ser alle som sine barn. Han gjør det. Men han ser at de bortført. Han ser at de ført på avveie, på avstand fra han. Absolutt. Så det noe med at den som tror blir rettferdig. Så troen kommer når vi hører ordet bli forkynt. Derfor så har jeg også hatt det litt I hjertet at jeg må preke mer om disse tingene her. Sånn. Men fallhøyden mye, mye større, vet du. Ikke sant? Når vi preker det med helbredelse. For hvis det ikke skjedde, da. ja, da. Nei, men det må prekes for at det skal skje. Og det så herlig å snakke med deg og høre at du bedre. At det går bedre og bedre. Det et eller annet med å så såkornet, og så gi det rom, gi det tid, gi det vann og lys og omsorg. For ordet, det står noe om den som finner ordet, legger øret til ordet og finner det. Det står at ordet det helsebot for hele kroppen og alt som Jeg har også sett på et annet vers I dag I Romerbrevet 10, 11-13. Det leser vi ofte I forbindelse med at folk blir frelst, og det riktig. Forrige gang her så underviste jeg om sotera, men I dag skal vi prate om sotso, som samme ordet som blir brukt, frelst. Frelst står I norsk bibel, men på gresk så det litt annerledes. Det skal lese nå I Romerbrevet 10, 11-13. Skriften sier jo, «Vær den som tror på ham, skal ikke bli gjort til skamme.» For ingen forskjell på jøde og greker,
For han den samme Herre over alle. Og når han sier jøde og greker, så må du huske på at jødene hadde jo et fortrinn i den gamle pakt. Så det var et stort steg når hedningene ble inkludert. Ikke sant? Men det står det at det ingen forskjell på jøde og greker. Eller jøde og nordmann. For han den samme Herre over alle. Han rik nok. Ikke bare sånn litt liv, men liv i overflod. Han rik nok. For alle som kaller på han. For hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og der står det sotso. Så alle som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Og det ordet frelse der, jeg har lyst til å bare prate litt om det. Det betyr å bli redda fra undergang. Og det gjelder også den som har sykdom. Altså, å bli redda, frelst, redda fra undergang. Det betyr altså å gjøre frisk, og bli helbredet, restituert, og redde. Så betyr det å bevare frisk og sunn. Det fantastisk det også. Jeg har god helse. Jeg blir ikke så ofte syk, sier folk. Det herlig. Ja, du har kanskje gode gener da, fra mor og far og bestefar. Solveig, sier det, vet du. Som er 96 nå. Solveig? Ja, det rett før. Ja, det rett før. Det nå i august, tror jeg. Menighetens eldste. Du sier, jeg har ikke vært så mye syk, jeg. Det en velsignelse. Absolutt. Da kan du bli gammel og mett av dagen. Men løften der for oss alle. Men det å bli bevart frisk og sunn, det en velsignelse. Det betyr også å bli reddet eller fri fra fare, ødeleggelse eller risiko. Så det å bli frelst, det noe mer enn bare å bli en troende. Det faktisk også å bli helbredet, reddet, restituert. Det å leve i helse, det også en velsignelse. Og mange sier det, vet du, ja, blitt så gammel, og bare helsa holder. Ja, den skal holde. La oss legge troen til det, til Guds løfter, og få med en sånn akutt, holdt på å si slag, jeg kalte det det, når jeg fikk så vondt i bein her på søndag. Det ofte noe man får i hodet, og så blir man ikke den samme. Men tanken at det kan komme slag, da. Det kan komme angrep. Vi liker ikke å bruke det uttrykket, men det det noen ganger. Det finnes at det en tyv, det finnes en djevel som ikke liker oss. Og vi prater ikke så mye om det, det skal vi heller ikke gjøre, men vi skal vite om det. Vi skal ikke tenke, ja, da ble det vel sånn da. Det trenger ikke å fortsette sånn. For tyven kommer for å myrde og stjæle. Bare, står det. Tyven kommer bare for å myrde, stjæle og ødelegge. Og jeg har hørt folk som sier det at, hva slags mening det i det? Hva mener Gud med det? At det små barn, liksom. De jo så rettferdige, og de har jo ikke gjort en katt fortred. Der kommer på en måte egenrettferdigheten vår opp. Fordi vi tenker at et lite barn har ikke rekt og gjort noe gærent enda. Så hva fortjener det til at det skal få kreft eller dø før tiden? Det ingen mening i det. Det djevelen som kommer med sykdom. Jeg leste fra Jobb her. For Jobb, han blander korta litt, hvis du leser hans tankevirksomhet. Og mange har sitert Jobb. Men Jobb, han var en forvirret mann, en egenrettferdig mann, som kom til seg selv etter hvert. Og da snudde alt. Da fikk en dobbelt tilbake, og alt ordnet seg. Men det står i kapittel 2 at det var Satan som slo Jobb med byller. Det var Satan som prøvde å ta livet av Jobb. Ikke Gud. Ja, men Gud tillot det. Ja, da blir det vanskelig, vet du. Men du vet, i verden i dag, så livet, det ligger åpent for oss alle. Og så kommer det ulykker, og så kan det komme plager. Men det ikke Gud som sender det. Ikke for å plage deg, ikke for å lære deg noe. En ting at vi kan lære noe når vi kommer ut av det. Ja, for det mange som sier at etter den sykdommen, så lærte jeg det og det og det. Men det er Gud. Det sånn Gud gjør det. Men det var ikke han som ga deg den sykdommen for at du skulle lære noe. Det viktig å se og forskjell
på Satan og på Gud. Satans vilje at du skal være syk og dø for tiden. Guds vilje at du skal være frisk og helbredet. Og dø gammel og mett av dage. Og det ikke noe sånn over, hva heter overdrift på norsk. Altså hvis man drar dette langt da, så har jeg hørt liksom at de tror de aldri skal dø. Det tror ikke jeg. For vi har ikke fått herlighetslegeme enda. Det vet jeg veldig godt, for jeg har jern i ryggen. Men jeg skulle gjerne sett at de kom ut altså. Så jeg får se om den troen er der en dag. Så, men jeg tror på å bli gammel og mett av dage. Jeg liker når jeg leser om Jakob og Abraham og alle disse her. De kalte til seg sønna sine og barna sine. For de visste at det nå nærmer seg. Nå reiser jeg. Nå kommer slea. Nå kommer ikke dødsenglene, men nå kommer englene og tar imot meg. Og så la de hendene på barna sine, og så velsigna de dem. Så dro de beina opp i senga. Bye bye. Da drar jeg. Tenk deg å kunne reise på den måten. Det var herlig. Ikke at det var sykdom, for veldig ofte så sier vi, hva var det han døde av da? Gjør vi ikke det? Men det er gjerne hvis man dør før tiden. Blir man gammel og mett av dage, så er det helt i orden. Min mor var 83 år. Det er kanskje litt tidlig, men hun har levd et langt liv. Og noen lever mer enn andre. Ikke sant? Har opplevd mye, vært med på mye. Så var ikke sånn spesielt sjuk, men bare sto opp tidlig den morgenen, gjorde seg klar. Skal ikke forherlige det, men hun faktisk gjorde det. Akkurat som hun skjønte at det i dag er dagen. Så hun dusja til på morgenen, sto opp før hun likte å sove litt om morgenen. Sikkert der jeg har det fra. Men den morgenen har vært tidlig oppe, gjort seg klar. Så hun også trykket på den der alarmknappen. Og så kom de 5 minutter etterpå, da hadde hun reist. Og det er noe, det var trist, men det var faktisk noe fint med det også. Da slapp liksom hun å ende opp og bli koko. Det er også en velsignelse. Så det å dø gammel og mett av dage, det tror jeg er veldig, veldig bibelsk. Mange tror at Gud har makt. Og vi, selvsagt, vi kristne tror at Gud har all makt, og vi sier det, og vi preker det. Gud har all makt. Men vil han helbrede? Vil han helbrede meg? Hvorfor drøyer han, liksom? Lukas 5, 12-13 sier det sånn. Det skjedde mens han var i en av byene. Se, det var en mann som var full av spedalskhet. Da så Jesus, falt han ned på sitt ansikt. Ba han inntrengende og sa, Herre, hvis du vil, har du kraft til å gjøre meg ren. Så rakte han ut hånden, rørte ved ham og sa, jeg vil bli renset, sa Jesus. Med det samme forlot spedalskheten han. Så Jesus han vil, og han vil ikke bare helbrede én, han vil helbrede alle. Så når jeg kaller det tema helbredelse for alle, så er det ikke sånn at jeg da lover at alle går friske hjem. Nei, det er Herrens arbeid. Men når vi legger det såkalte såkornet i hjertene våre, så liker jeg den tanken at da går Gud på jobb. Nå har Gud gjort alt ferdig, og han hviler. Men han går på jobb i den forbindelsen med at Guds kraft settes i sving. For et frø, tenk deg på alle de frøene som ligger på tørre steder, som ikke får spire. Tenk deg all den kraften som finnes. Det finnes så mye makt og så mye kraft. Men det frøet er avhengig av å bli puttet i jorda, og få vann, og sol, og lys, ikke sant? Da er det en voldsom kraft i et frø. Tenk deg at i frøet så ligger hele treet. I frøet så ligger hele treet. Det ligger latent. Det er bare klart til å spire. Og sånn er det med helbredelsen også. Noen ting kommer fort. Og jeg husker jeg var på et vekkelsesmøte med Svein Magne Pedersen for mange, mange år siden. Jeg var veileder i Lunderhallen. Jeg hadde møter der. Og han drev og pratet om skilpaddehelbredelser. Og så pratet han om
F-16 helbredelser. Det var liksom momentant I mirakler da, men han brukte sånne ureligiøse uttrykk da. Så kanskje du skal ha en skilpadde helbredelse. Det ting som tar tid, men det blir bedre og bedre. Det blir som en plante som vokser, og til slutt så du helbredet. Mens et sånt F-16-mirakel, det et instant miracle. Det også sett. Men jeg tror at vi som menighet, vi rører opp I jorda, vi gjør at det blir god jordsmonn for ordet. Og så tror jeg meningen for oss kristne å leve I helse. At vi ikke akutt trenger mirakler hele tiden. Nå tror vi på det, at vi kan legge hendene på de syke, og vi skal salve folk, og de skal bli redda. Men jeg tror virkelig at det Guds velsignelse å ha god helse. Og så at vi kan snu en ond trend. Men det mange tankebygninger rundt det med Guds helbredelse. Derfor så preker vi det, derfor så gir jeg meg ikke. Min sjel, lov Herren. Han som tilgir alle dine misgjerninger, og som helbreder alle dine sykdommer. Som forløser ditt liv fra graven. Kroner deg med godhet og inderlig barmhjertighet. Jeg tenker på hvor det kom fra. Det jo Adam som startet hele greia. Adam, stakar. Han får mye kjeft. Men det var ved det fallet som gjorde at synd kom inn, synd resulterte til sykdom, og så kom døden. Den døden som, den forskjell på død og på forgjengelighet for eksempel. Da. Og vi ikke kjøpt fri fra forgjengeligheten. Nå har jeg ikke tid til å undervise om det, men det bare, den kommer litt på innkast. Fordi at vi skal dø gammel og mett av dagen, det en bibelsk greie. Altså at vi ikke skal dø for tidlig, at vi ikke skal gå rundt og hangle. Men forgjengelighet, vi ser jo at øya kan bli svakere, sånn og sånn og sånn. At her kan det være litt sånn misforståelser. For forgjengeligheten, jorda og menneskeheten underlagt forgjengeligheten. Ikke sant? Og forgjengeligheten, den, når man på en måte ikke ser forskjell på det, og det der med andre, altså at vi dør for tiden og de tingene, så tror jeg at ja, vi ikke I himmelen enda, selv om jeg liker å tenke at himmelen her på forskudd. Himmelen bor inni meg. Du ler. Men himmelen på forskudd, det jeg tror at himmelriket bor inni hjertet. Så jeg kan bare se på alle dere som alle dere har blitt litt eldre enn første gang jeg traff dere. Jeg må selv innrømme det, enda så ung jeg at jeg har blitt litt eldre. Og jeg tror om meg selv at jeg fortsatt veldig ung, men hvis jeg ser på bilder av meg selv for 15 år siden, så har jeg faktisk blitt eldre. Filler nå. Men jeg må erkjenne det. Og det bare sånn det Så forgjengelighet, men jeg ble tatt skikkelig av en dame som kom og konfronterte meg etter et møte jeg hadde I OKS for mange år siden. For hun skulle leve evig. Hun trodde hun var fri fra forgjengeligheten. Men jeg tror ikke det. Fordi at det står at hele skapningen lengter og venter på at vi skal bli forløst. Da. Hele jorda en dag skal bli forløst. Og jeg tror at når menneskene blir forløst, og blir ikledd det udødelige, Jesus har blitt det. Så jeg tror ikke at vi der enda. Og det tror ikke jeg vantro å si engang. Mens her finnes det krefter som på en måte drar det for langt, tror jeg da. Så, når det sagt, så tror jeg at alt mulig for den som tror. Jeg tror alt I forhold til det som bibelsk, alt det som Gud lover. Men tenk på det, alle de Jesus vekte opp fra de døde, de var forholdsvis unge. Så jeg tror det meningen at vi skal dø en dag. Hvis ikke Jesus plutselig dukker opp her nå, kommer tilbake, og hele jorda blir fornyet, og alt skjer, og vi får herlighetslegemer, og bare flyter på en rosa sky,
gå mellom himlen og går gjennom vegger og alt. Det blir herlig det. Men jeg tror ikke vi der enda, men jeg tror på mirakler. Jeg tror at vi kan flytte oss I ånden. Jeg tror at det sånt kan skje, men jeg tror ikke at vi der helt enda. Så der fikk du den. Men Adam falt I synd, og det resulterte I forgjengelighet. På den måten, men jeg tror at vi kan fighte imot det så langt vi har tro til. Men det står om at det forskjellig type tro. Det står at troen kan vokse, men alt I Guds rike, det virker ved tro. Og jeg tror også at troen vår, den begrenser også, eller den setter grenser for hva Gud kan gjøre da. Men tenk deg det at Peter gikk på vannet da. Så jeg skjønner at vi har et stykke igjen å gå altså. Etter at han var kommet I hus, står det I Matteus 9. Så gikk det blinde inn til ham, og han spurte dem, «Tror dere at jeg kan gjøre dette?» De svarte, «Ja, Herre!» Da rørte han ved øynene deres og sa, «Det skjer dere etter deres tro.» Nå har vi jo akseptert at Jesus troens opphavsmann, han bor I oss. Men det et eller annet med, hvor stor Jesus har du? Ja. Det noe med det. Hvor stor Jesus har du? For han... Kjære Jesus. Han kan gjøre alt. Ja. Men Jesus selv sier, det skjer dere etter deres tro. Og Matteus 8, 13 står det, og Jesus sa til høvesmannen, gå hjem, det skal skje deg som du har trodd. Og tjeneren ble helbredet I samme stund. Hva sa du, det ikke en vits at du blir med hjem, bare si et ord du, Jesus. Han skjønte at det her et eller annet. Jesus kunne bare tale. Og vi vet jo at det kan vi I dag også. Og snart skal vi ha bønnetimen her, og vi skal tale ut vår tro. Og I Rombrevet 12:6, der står det noe om at da vi har ulike nådegaver, alt etter den nåde som gitt oss, så la oss, om vi har profetisk gave, bruke den etter som vi har tro til. Så nådegavene virker også etter tro. Og jo eldre jeg har blitt, jo lengre jeg har gått med Herren, vil jeg ellers si det sånn da, så har jeg tenkt sånn at følelsene, det herlig med følelser. Det herlig å se, det herlig å kjenne. Men tro noe annet. Den dimensjon vi lever I dag, den går ikke på hva du ser. Den går på hva du tror. Så jeg vet, helt sånn intuitivt så visste jeg, for på Bertel Harestad så var det mye tungetale og tydning, litt sånn som det her også, av og til. Og der var det av og til at det ikke ble tyda, for eksempel. Men da kjente jeg Guds ord. Jeg visste at jeg hadde tydningsgave før jeg hadde brukt den. Jeg visste det, og jeg fikk ikke noe ord, men jeg så det I Bibelen. At dersom du kommer med et budskap, og ingen tyder, så skal du tyde selv, står det. Og da tok jeg det I tro. Og siden så har det liksom nesten blitt lettere for meg, at når jeg kommer med et budskap I tunge, så tyder jeg ofte selv. Og det, fordi det står I Bibelen. Det var ikke sånn at da talte Gud til meg og sa at nå har du fått tydningens gave. Nei, jeg bare så det I Bibelen. Jeg så at det var et løfte. Og sånn virker troen. Og det også at, jeg har også vært litt sånn, skal vi si, heldig, eller jeg vet ikke om det heldig eller hva jeg men jeg kjenner noen at det brenner I hendene. Jeg kan kjenne salvelsen på spesielle måter. Og det rare at jeg kjenner den kraftigere her enn I India og andre steder, vet du. For der tror jo mye, mye mer enn meg. Så det bare å preke ordet det, og så det, ja, jeg tror litt, og så tror de masse. Da reiser de seg og går, og det skjer mirakler. Men vi trenger ikke å føle og kjenne. Og sånn tror jeg det også når vi skal sjekke ut noen ganger. Så har vi en tendens til å fokusere på det vi ser, føler og kjenner. Sånn? Jeg fikk forbønn, og så kjente jeg at det ikke skjedde noe. Fordi du kjenner etter da. Og du skal kjenne, vi sier at du skal kjenne etter. Men det å reise seg og gå, det krever at troen har kommet da. Og noen ganger så har jeg kjent at det har bygd seg opp en sånn, nå jeg lei, nå gidder jeg ikke mer. Og det var ikke så lenge siden jeg pratet om det med beinet nå på søndagen. Skal ikke ta det nå, men
Vi skulle på en tur, og så vi hadde gledet oss lenge til. En sånn hyttetur med venner på Påskefjellet et eller annet sted. Og jeg var så dårlig. Jeg var kvalm og tok sånn test. Det var ikke korona, da var det noen andre uhumskheter. Og Trude sleit litt med det også, men hun ble litt bedre enn meg. Og gikk på jobb til og med. Men når en mann blir syk, da blir den skikkelig syk. Men kvalme, det noe av det verste jeg vet. Så Jesus, det skal jeg ikke ha. Men det å ligge og være kvalm da. Og så spør jeg Trude, ja men da skulle vi dra dagen etterpå. Og så sier jeg, hvordan du i form? Nei, jeg drar uansett, sa hun. Så hun motiverte meg da. Og da var jeg bestemt over, nå står jeg opp. Nå gidder jeg ikke mer. Og jeg sto opp. Det han så har jeg fått legedom, det satt jeg og mediterte på. Og lå og tenkte på, hørte noen prekner i senga sånn for å ildne opp troen da. Og det gikk fortere over enn det jeg frykta. Så tro er noen ganger at man går ut i noe uten å føle. Ja. Og nå bare kom det opp en situasjon med, det var Åge Ålesund fortalte, han hadde slitt med ryggen i mange år. Og han fikk på en måte en stemme på det da. Nå, jeg hører ikke så mye stemmer jeg. Men han fikk den der at, er ikke du helbredet? For han prekte jo masse helbredelse, ikke sant? Og så fikk han hadde så vondt i ryggen, vet du. Og han fikk andre ut å bære veskene sine. Og da var bestemten seg fra da, nå er jeg frisk. Og da tok han koffert og alt. Og etter det så jeg har hatt så sterk rygg, har han sagt i alle år. Men han sleit med den i sine tidligere år. Så det er et eller annet, det er et steg, den der... Det der steget over båtripa noen ganger, jeg sier ikke at man skal utfordre skjebnen, hvis man skal bruke det uttrykket, kaste tabletter og sånn, vi er ikke der. Men når troen er der, du kjenner at da skal du gripe den muligheten. Skal du gå ut i det. Og så, yes, som du vittnet om på søndag, var veldig fint. Så kjente jeg, nå er det nok, nå holder det, nå kommer det ikke tilbake igjen. Ok? Yes. For det har vært en sånn kamp, i flere år, men nå er du frisk. Jesu navn. Og det tror jeg vi kan si alle sammen. Selv om følelsene kan si noe annet, og selv om frykten kan prøve seg, og prøve å dra deg ut av det. Flere her i menigheten som jeg snakket med disse tingene om. Så det med troen, den er, du sjekker ikke ut på følelsene dine. Du tror er noe annet, det er noe vanskelig å definere. Men du bare kjenner at nå bygger det seg opp. Jeg kan ofte kjenne på irritasjon imot sykdom, både hos meg selv og andre. Og da sier Bibelen, for jeg tror det kan handle litt om det blir sint, men synd ikke. Altså du blir vred imot ondskap, du blir vred imot sykdom, mot djevelen selv. Og vi driver ikke og jager ham på dør hele tiden, men når han kommer, så skal du kjenne igjen, og du skal si stopp. Tyven slipper du ikke inn i huset ditt. Og spesielt kvalme og sånn omgangssyke og sånn, det kan nesten sense, altså føre i det der på veien døra. Du kan nesten kjenne på det. Stopp! Jeg godtar det ikke. Jeg nekter det adgang. Jeg har gjort det noen ganger med andre sykdommer, sånn influensa og sånn også. Jeg har vært litt treg noen ganger, og så setter det seg, og da akkurat sånn er det verre å ta dette på. Men og det går jo over. Men tenk deg, sånne uhelbredelige sykdommer, som de kaller det, det kan også gå over. For jeg tror at sykdom har liv i seg, da. Og med vår munn, så kan vi tale død over det sykdomslivet. Det er ikke Guds liv. Det er noe djevelsk som kommer, som prøver, som er sendt for å ta livet vårt. Som er sendt for å gjøre det vanskelig for deg. Så jeg tror man kan tale til det. Men det er egentlig en annen preken, det å tro og tale, det har vi også pratet mye om. Men jeg tror at troen setter grenser, vår tro setter grenser for Gud. For Gud er allting mulig. Og alt er mulig for den som tror. Amen. Takk for meg.